Hei der alle sammen. I denne videoen så tenkte jeg at vi kunne snakke litt om tre og litt ord som man bruker for å beskrive trær på norsk. Så la oss begynne med dette treet her. Dette er et furutre. Så dette treet kalles for furu på norsk. Så la oss gå litt nærmere, så skal jeg beskrive litt det man kan se på dette treet. Så det vi kan ta først er det vi ser rett her. Her ser vi det. Så dette er stammen på treet. Så stammen er den tjukkeste, den som på en måte, det vi kanskje tenker på er treet. Så stammen ser vi her, og så ser vi greinene utover her på siden. Så dette kaller vi greiner. Det er disse små på en måte tregreiene som går utover her. Dette er greiner. Og så på furu så har vi ikke blader, men vi har nåler. Ser dere at de er tynne og små? Dette er nåler. Så på et furutre så har vi nåler. Men la oss gå bort til treet der borte. Det som er litt gult, det kalles for et bjørketre. Så la oss gå bort til bjørketreet og se litt nærmere på bjørk, og hva vi kan si om bjørk. For bjørk, det har ikke nåler. Det har, skal vi se, blader. Dette er et blad. Så husker dere at nålene, de var tynne og små. Skal vi se om jeg finner en nål her, så jeg kan vise dere. Dette er nåler, tynne og små. Og så kan dere sammenligne dette med et blad som ser sånn ut. Og bjørk, som dere ser, det hvite treet, stammen på bjørka er hvit, lett å kjenne igjen, og der ser dere at den har masse blad. Så la oss gå bort til bjørka. Så lett å kjenne igjen bjørk, fordi stammen, som dere ser her, er hvit. Og bjørk er veldig godt til å lage ved av, til å brenne. Det brenner veldig godt. Så jeg brenner ofte når jeg lager bål, så lager jeg ofte bål med bjørkeved. Så da kutter man ned et sånt bjørk og lager sånne små kubber som man setter opp i et vakkert og fint bål, så man får en sånn fin flamme og mye god varme. Det er veldig deilig på høsten. Og jeg synes også at bjørketre er veldig vakre trær. Så her ser dere greinene som går utover, og bladene langt der oppe. Så tenkte jeg også å nevne at når en sånn grein detter ned, da får vi sånne småting som dette her. På norsk så kaller vi dette her for pinne. Så når en grein detter ned, når den ikke er på treet lenger, når det er dødt, dette her er dødt, det lever ikke lenger, da kaller vi det for en pinne på norsk. Ja, det var noen ord om tre. Vi må også nevne det som er under bakken. Så det ser vi litt her. Dette kommer fra treet der borte. Så ser dere at det stikker litt opp. Noen sånn tregreier her. Dette er treets røtter. Så ei rot. Treets røtter. Og det er der treet får sin næring fra. Det er der de tar opp vannet fra. Og det går under bakken. Så dere ser, skal vi se. Dere ser at det går under bakken. Så her stikker det litt opp fra bakken, men det går sånn mest under bakken. Og det her treet
får næringen sin. Den suger opp næring og vann, og tar det opp, helt til det kommer til greinene og bladene eller nålene sine. Ok, det var alt for denne videoen. Jeg håper dere likte den. Vi ses i neste video.